Det er rett og slett paradis. Se da. Hvis jeg bedre enn det her. Thomas her, og vi er kommet cirka hit, tenker jeg. Nå skal jeg ned til Curaçao, her. Det tar cirka 2,5 døgn til sammen. Da skal du få se kjøkkenet, eller byssa som det heter. Det er jo ganske bra med benkeplass her. Eller ovnen. Med bake og steke og... Disse her er jo essensielle, ikke sant? Holde fast når det er litt bølgete, sånn som i dag. Og dette her er den viktigste av alt. Når det blir varmt, og du skal vaske opp. Her har vi soverommet vårt. Sover. Her er don. Da har vi kommet fram til Curaçao etter 2,5 døgns forholdsvis vindfull passasje fra St. Thomas. Så deilig å komme fram til en vakker strand og en fin ankerplass for båten.